Deres Majestet, kjære jubilanter og gjester. Først av alt så må jeg jo gratulere jubilanten med 50-årsdagen og 50-årsfeiringen. Og takke for at jeg ble invitert til denne, egentlig også veldig tankevekkende, ettermiddagen. Det er helt rett som Christian sa innledningsvis, at det aller viktigste vi har i dette landet, det er barna våre. Det er de som er fremtiden vår. Å skape en god oppvekst for barn og unge er derfor noe av det viktigste vi gjør. På vegne av regjeringen så vil jeg berømme det arbeidet som dere gjør i Voksne for barn, og takke for den innsatsen som har vært gjennom 50 år, og som vi fikk en veldig god innføring i av generalsekretæren. For det er ikke tvil om at dere ser barn der barn ofte ikke blir sett. Det er jo ofte slik at vi hjelper de voksne. Hele hjelpeapparatet vårt er innstilt på det, uten at vi tenker på at de kanskje også er mor eller far til et barn som derfor kanskje blir utsatt. Dere setter barna i sentrum, og dere er en viktig pådriver og har vært det gjennom mange år. Det er ikke så lenge siden jeg fikk være til stede ved åpningen av et informasjonsopplegg Hvem kan hjelpe Jesper, som dreier seg om barn av rusavhengige. Og det fine med det var at det var et godt informasjonsopplegg til nettopp voksne som jobber med barn, og som skal gjøre det lettere å ta den dialogen med barn som er så viktig. Takket være dere så har det også blitt utarbeidet en egen strategiplan for barn og unges psykiske helse. Og hele 7 departement skrev under den, og det viser at det arbeidet dere gjør, det har en bred forankring. Så vi trenger dere også minst i 50 år til. Det er en stor glede for meg også å på vegne av regjeringen overrekke dere en gave som takk for det viktige arbeidet dere gjør. Og gaven, det er den lysestaken som står her. Og jeg håper, den har med 2 lys på, jeg håper at det ene lyset vil brenne for forebygging, og det andre lyset vil brenne for de utsatte barna. Gratulerer så mye med dagen, og lykke til videre fremover.